de finner jo til Milorg gå og jobba. Få jobbene sine under hele krigen, men de var altså sorterte da under Haughold, oberst. Så han var jo senere sjef for D3, så på heistammen. Men så bare spørre, alltid så er det alltid Milorg, men det må jo være flere gutter som... Jeg liksom hver gang leser om dette her da. Det er liksom Milorg hele tiden som kommer fram. Det må jo være andre gutter også som har gjort en veldig innsats som ikke har kommet litt mer enn Tjakane og de gutter der liksom. Ja, det er jo de du hører om, men det var jo en... Det var mange hundre andre også. Det var omtrent som jobben min, det var mange som dreit og griset til, men det var noen som måtte kjøre vekk merke her. Ja. Så det var å bære og gjøre jobben, for de karra, de var ikke med på slipp og gjorde de fysiske jobbene, men de fikk sprengstoff og greier i fanget, og det kunne de. Vi andre som ikke nesten hadde militære utdanning eller noen ting, og det som... Ja, militærtjenesten, det var vel 2-3 måneder, og så var det slutt, og så hadde de en repetisjon året etter, på en måned, det var ikke noe mer. Men de guttene som liksom var ille, måtte jeg si, var det gutter som ble sendt ned til England og sånt for å få læring, eller? Ja, men det var bare de som kom dit, det var gjengen som var ute på valfangst, som på vei oppover ble dirigert til England. Okay. For der leverte de da valoja, og så ble de innrullert enten som sjøfolk, eller som i infanteriet, som herrfolk. Og en del av de, jeg har nok 2-3 stykker i mitt ettergått som ble med i her, der nede, der det spesiale. Ja, og likedan noen som dro til Kanada. Ja, det var litt noen vei Kanada. Ja, ja, ja. Men du var bestandig hjemme, du holdt deg her i nærheten, her og fra meg, ikke? Nei. Jeg gikk jo sugga liksom en sånn liten bølle-original da, så det var noe liksom det som du snakket ikke fram på noen måte. Nei, det var kanskje derfor det gikk bra også. Det var jo ikke noe dramatikk her ute for så vidt, det ble ikke løsning av et skuld. Nei, stille og rolig, så det var ikke noe leven av noe slag, for det var jo, det var ikke noe video og så. Du kan jo ha 25 vepsebord her, så bare ikke du tenker i de. Det er veldig godt da, veldig godt da. Men prøver du da på det, så er det jo ikke noe særlig spørsmål. Du får godt å stikke da. Ja. Da har jeg i grunn veldig... Men de som skulle sitte her var en 3-4 andre kare, okay. Og fortalte historien. De kunne det mye bedre enn meg, og de gjorde mye mer av. Jeg ble med bare på grunn av blanke tilfeldigheter og dumpet opp i ting, liksom helt uforvarende. Så, hjemme der fikk vi også, jeg nevnte på det her med tyskerne, og så kom de hjemme og tok de da halve huset på gården. Der tok de også kjelleren, halve kjelleren. For, men fatteren han var en sånn ful dævel, han var ikke dævel, men han var ganske ful da. Så sier han da, men det var sant, for han sa det etterpå at han treget på noen få ting under krigen, og blant annet han hadde fortalt sannheten til tyskerne om det. For vi hadde en bekk forbi huset, og det hendte at hvis det var liksom mye vannfylling, at vi kunne få vann inn i kjelleren. Ja. I og med at vi fikk beskjed om at vi var da ansvarlig for tyskernes lager i kjelleren. Oh, ja. Så sier de at da kan komme vann her, så da foreslår jeg at dere bygger opp ca. 75 centimeter. Sånn at jeg kan lagre oppe der i trygge. Og Høyre har aldri vannet stått her.
Så Tyskland rekvirerte ja, ja. Oppbyggingen i gulvet, altså. Ja, så hadde de alle i kjelleren, og så hadde de merkelige folk i Tyskland. Der inne, der lå da sakene demses, og inne på, rett innenfor, og der var det hengelås på døra, og vi hadde også nøkkel. Okay. Men vi hadde ansvaret, vi skulle ja, ja. Kontrollere det klokka 8 om morgenen, og klokka 8 om kvelden. Med loggføring. Ja, og kvittere da i en protokoll for alt av denne skriften. Men det som var det småle da, en halv time etter vi hadde vært der, så kom tyskerne og kontrollerte at vi hadde kontrollert. Ja, ja. Og noen må seg inn. Ja, ja. Så hvis noe skjedde da, så var det de som fikk skylda. Ja, men da skal du høre, det som var det fine, vi hadde jo folk i nærheten som det var jo lova litt grann dusør hvis det var noen som kunne finne ut at det foregikk noe davelskap. Og vi hadde jo noen nordmenn der som stod i mangel av penger. Og vi hadde husundersøkelse 3 ganger, men de fant jo ingenting. Og det kom av det at under tyskernes lager, der passet det veldig godt å lagre ting. Under gulvet. Så der hadde vi i enkelte perioder litt for mye. Hvis vi, ja, du bødde jo ikke ha mye heller for å bli skyte eller arrestert. Nok var nok. Neida, så det gikk greit. Og så hadde vi en periode, det kom en kar som rigget til en sender på loftet. Oi. Men den ble bare koblet inn på en antenne til tyskerne. Så de hadde altså den østere delen av huset, og jeg var med og strekte antenna der fra veggen og bort i et svært tre nede i bekken. Det var en fin antenne, men han bare koblet til ut gjennom et kvisthål oppe på loftet, og så bare rett inn på den antenna, og så prøvde den. Men det måtte vi stoppe med, for han hadde altså, han begynte klokka 11 oppåtte 1 tida. Og så var det ikke godt, men en par dager så står det noen tysker i kjøkkenet til mor, og så sier han det at det er blitt sånn uro i radioen vår. For da slo det i senderen imellom da. Og da hadde de et program, og så bare sa han det at akkurat på det tidspunktet her, sa han, så har vi noe gjerne vi hører på. Da er det ikke bare propaganda, men da kunne det også være noe hilsene fra Tyskland, og det var de veldig sugende på å få med seg. Og mor, hun kjøpte den ganske kjapt, så sier jeg det at ja, da skyldes det vel kanskje at det er noe feil med åben, for nå begynner det å bli slitt, det er ikke noe nytt å få, så det er kanskje noe overledning eller et eller annet, og da lager jeg middag, men vi bare gjør det på den måten at vi utsetter middagen til etter klokka 1, sånn at dere kan få høre på dette her. Og da ble den fløttet for Dobbit, og den der peilebilen og ruslo, så han ble, ja, og han hette, eller dekknavn, det vet jeg ikke, men det var en radiooperatør som bare hadde det, om det var han som havna bort med Ula. For der lå det en sender som følte med i båttrafikken, skjønner du. Borte vikinggreiene, borte der, eller? Ja, ute i fjorden, der som... Er det forbi der hvor det var Fysling som hadde bolig borte der, da? Ja... Var det ikke Nilsen som hadde bolig? Nei... Men der den lå, det var altså den anløpshavna til disse to guttene som... Algren og Løvdal, som hadde ruta over til Sverige med flyktinger her fra denne siden. Og der hadde tyskerne også en vaktpost, eller en vakthytte. Og den senderen, den lå rett i nærheten av den. Oi. Men den ble ikke oppdaget. Litt mye på flaks. Ja, og den ruta der, den er jeg medskyldig i, for så vidt. For den dukket opp
den dukket opp høsten 43. For da var det åtte russere som stakk av fra en arbeidskommando, og de guttene, de var også involvert på det tyske lagret hjemme. Og der fikk jeg kontakt med en russer som vi greide å kommunisere litt på engelskspråk og norsk, tysk, russisk, eller gud veit. I alle fall forstod vi hverandre. Og så en dag så stikker han til meg en lapp og gjør det forståelig at han hadde gjerne over til de vil tilbake til fedrelandet og slåss igjen. Men han, det her var på høsten, og de hadde veldig dårlig med. Ja, dere skal få se på det her i ditt innen, det ligger her stille. Ja. Dette er original, altså, nå snakker vi russisk original. Og så, ja da. Det han trang, det var kompass og kart. Han trang mat. Det var mat, ja. Og han trang sokker eller strømper, for de hadde veldig dårlig med, og det var åtte par. Og røyk. Ja. Og røyk. Det måtte de ha. Hva er det var for noe? Nei, det var kompasset. Kompasset, ja, det ser jeg. Kart, mat, klær eller skjorte? Ja. At han skulle reise, da? Ja, de skulle rømme. Ja, rømme, ja. Og et kompass, det var et forferdelig, det var jo ikke det her silva-kompass, oljekompass, det var noe forferdelig, vi hadde et kompass, men det var magnetisk, det var jo... Slå overalt. Ja. Men, og kartet, det var jo så som så, for å dekke fra herfra opp til svenskegrensa. Det var ikke så enkelt, men det fant jeg altså i en gammel veibok. Ja. Og fikk rive ut de sidene, og så hadde vi en plass som jeg la det, for altså vi var enige om alt hvor det skulle ligge hen. Og så en dag så ble det jo et skikkelig baluba, for tyskerne leita, og karrene var vekk. Det de gjorde da, det var å stryke nordover fra Fåvik, og så oppover mot Tanum. Ja, det er Tanum kjerkele på noen år. Ja. Men der oppe, der kunne ikke, der, de hadde liksom ikke råd til å ta anista. Men der var på høsten, og så hadde jo folk var ferdig med potetopplæring, og så var det to av de som prøvde opp om potetåker, og så ble de oppdaget. Og de, jeg skal vise dere plassen, de ble skytet på. Og det var ikke noe særlig vakker avretting heller, for de brukte MG, og så skjøt de fra derfra oppover. Men i alle fall, da var det seks stykker igjen. Nå var det to stykker vekk. Så stakk det en vestover. Han ble tatt ut i Tveidalen. For her ble det utlovet belønning. Altså for det første, det var jo dødsstraff for oss, som hadde hjelpet dem. Og så var det... Var det 500 kroner pluss var det 10 flasker brennvin? Ja. Så kiloprisen på oss, vi var jo 11 mann til slutt som var rota med det her. Så det var jo ikke så svær pølseprisen akkurat, men i alle fall sånn ble det nå. Men så da var de spredd. Men så ble de fine igjen, her og der, og så hadde vi, da var altså Milor på vei til å liksom bli bygd opp. De hadde en områdesjef, og det lå litt ulent, det var liksom ikke noe organisert. Men så hadde vi en som hadde kjørt til sykebilen, og han hadde også en bror som var noe frekkere enn flåklusa, men nok om det, de øvrige seks ble da finnet og samlet og, opp på østsida Hallevannet og ut på en øy der som vi kaller for Danmark. Er det, for mange, mange år siden så drev jeg med militærbil her, da var det en kar som fortalte når vi var ute på Rakkefort, han fortalte at, jeg vet ikke om det var deg, han fortalte det at
der ute på øya, hvis du kjørte gamle veien, som sperret nå da, der ligger en brun hytte ute på øya, på cirka 350 meter ut fra veien. Det den som du snakker om? Oppe på Hallevannet? Ja. Nei. På båt på Telemarksiden, eller skal vi si nei, gamle veien? Nei, da kjørte vi, da måtte du kjøre, eller du kom opp på Østsiden. Omtrent, og du kunne komme opp der med Brekke Auto. Ja vel. Ja, det som han rørleggeren. Rørleggeren, det altså akkurat kommer ned til vann og omgangsverket der. Ja, videre oppover forbi, og så langt som liksom du kan komme der på kjørevei. Ja. Og så er det ut i vannet, ja, så det er ikke landfast. Nei, nei. Det var lille øya med i Hyttefå, det var Danmark, og det var Tvetene som hadde den. Så ble de samlet og så ut på der, men de var de så sultne og forkommende, og da fikk vi altså ordnet med to brødre på Tanum, Adolf og Christian, sørget for mat. De hadde skau oppi der, så de ruslet og gikk med øks og salg og hadde liksom litt der å gjøre. Og så hadde vi en gammel trufast treskokar, som heter Peder Eikedal. Han hadde en ku, og alt det hun greide å yte, det fikk jo de også. Men så, etter noen dager, så roet den der leitinga. De tyskerne fant ikke spor eller noen ting, men det som var dævelskapen, det var det at russet lukta på såpet, det var jo, og de hadde gått i de samme vaterte køya fra de ble mobilisert i Russland, tatt og fanget, frakta hit, og du kjente de på lang avstand. Og så var det jo dette, vi kunne ikke ha de der, og så skulle de jo skulle vekk. Det var ikke jeg implisert i eller noen ting, men jeg har bare fått historien fra de andre etterpå, så jeg hadde bare vært med å sørge for. For det er litt rann for å utstyr, da. Men så, da var det altså, det var seks mann igjen da. Nei, det var syv mann igjen. Nei, fem mann igjen. For han i Detroit, han ble også skyter. For øvrig, da de kom ned til leiren i Stavern, så ble de bare hengt etter en bil, og så slepet rundt med russerne stilt opp på dem, og der stod bare sagt at det her, sånn gjør de hvis dere prøver på det. Ja, de var drept og ble bare slepet bak en bil, og linka også, rett og slett. Så var det en, han ville prøve å komme over til Sverige, men Sverige var ikke, var ikke noe organisert, men han ble altså, gikk til fots med en broren til han som hadde hytta, gikk til fots over mot Kjelling, på nordsiden av Hallevannet, og fram til Kjelling, overnatta ved Kjelling kirke, og så henvendte de seg til Anders Løvdal, som eide en motorbåt som het Neptun, som lå nede i Vikskjord. Og så sier de at vi har en russer, kan du tenke deg at vi må frakte ham over til Sverige? Ja, det ble da gjort, og det gikk bra. Det er frekting altså. Ja. Så han, det var den første som ble fratt over med den båten, og de to var Haugren og Løvdal, de to brødrene her. Så det ble starten på en permanent rute, så de frakta jo over mange hundre folk og mange hundre tonn tilbake igjen. Så det ble fraktrute etter her, altså. Ja, så de ble utdannet, og de ble men, det var helt oppnitt at det ble særlig nede. Ja. Og den siste turen, 1. av mai, tilbake, med full last, så forsvant de i drittvær. Og ikke, fant de ikke spor av de. Det er en annen historie som ikke vi er i bånd med enda. Så der kan det ha vært noe annet rart som har ikke gått, men dritt heller. Det gikk bra, men så var det da fire mann igjen, og de skulle til fots
Og de dro altså innover i Vestfold. Og da dukker det første sporet opp helt inn på Holmestrand. For der, man merker nok, der hadde jeg en kompis som har en liten hytte oppe i skaven. Og der hadde de greid å ta seg inn med å karre ut hytte. Ja. Ja, og fått ordnet. Og finne faktisk reserveglass på loftet. Oi. Og malepulver og litt linolje og ja, laget kitt. Ja. Sånn at de hadde altså kittet igjen ruta etter seg da de dro derfra. Oi, så aldri som har vært noen der. Ja, men før de kom til hytta, det her var kloss opp under jul, da hadde de begynt å slakte rundt i bygda. Og nede i den siste gården, der sto det en kjæring og stekte med dittekaker. Og da kunne de ikke dy seg. Da hadde de kommet der, og hun hadde skjønt at det her stod om livet, guttene var sultne. Men den jula hadde ikke de med de tilbake til jul. For de hadde etet opp rubbel og bit. Uten å bli dømt dårlig. Ja. Men da dro de videre innover, og de ble altså da fanget opp av en gruppe som lå inne på Vestkøven. I Konnerud. Som ble kalt for Vestskogjegerne. Det var altså organisert bilordfolk som lå i dekning der. Og de lurte jo på de her figurerne, for de var også på nevene. Men hvordan de hadde greid å få tak i våben, det hadde de ikke greid å spore opp. Nå kom det. Ja. Og så, for de trodde at det her var det karet som var sendt hit til Tyskland for å spionere, men så visste at de ble innrullert, og ble altså, han ble jo nemlig skytt der i et lag. Og den andre, han kunne jo litt av hvert, han hette Jakob, jeg husker noe som et svær kar. Sier du det, ja? Han fikk slått ned en tysker i fredsgående og rappet motorsykkel for ham og kjørte grassat ned i Drammen. Full som en dritt og havna ute i et gjerde og brakk bein og ja, det var bare tullen, men de ble nå forsvant jo etter krigen og hvordan det gikk med de vet de vel stort sett for enten så ble de skyt i hele som var det til Sibir. Ja, for det var det jeg fikk til å spørre om, for ingen av de gruppene hørte det. Nei, da, vi hadde jo liksom avtalen med de at, ja, at vi skulle samle oss, eller vi skulle ja, holde kontakt etter krigen, da, men vi har ikke greit på taket. Men tyskerne var ikke humane med de folka der. Og så gikk noen dagene stille og rolig. Det var... Kan vi ta opp noe, eller? Ja da. Nei, da, vi hadde jevnlig kontakt med Milorg i... på Telemark-siden. Vi skaffet mat og sånt, og vi hentet med en liten lastbil. Og det var Jens Nilsen som var sko for det, sammen med forskjellige sjåfører. Og det var litt sånn, ja, det var kønn, og det var mjøl, og det var noe flesk og kjøtt og litt av hvert, for jeg hadde mange i kosten og på krokene der. Ja, det fortsatte helt til krigen var slutt, og da meldte jeg meg til tjeneste her ute, og plutselig så, men når liksom det her kommer til ro, og historien skal fortelle, så er det jo bestandig en hel del som kjenner til sannheten mye bedre enn de som var med på det. Så hvem som var med, og hva som var hensikten og det hele, det er ikke så godt å kjenne igjen, forstandig. Og så er det plutselig noen navn som overhovedet ikke var med. De er da flyttet inn i denne historien her. Og så blir det gjerne sånn at ting er satt fram anonymt. De står ikke fram som kilde, og de vil ikke høre på, for eksempel, alt kan jo dokumenteres, for eksempel på mitt tilfelle.
Hvorfor var du ikke med på oppstilling eller opprulling i april da, eller mai da, i 45? Vi så ikke noe til da, plutselig så er du, har du vært med under krigen. Du tror ikke noe på det. Så da, du roter jo ikke noe særlig med det. Men i alle fall, bare for å vise det til dere da, at jeg har tilhørt Telemark. Det er 17. Ja. I stedet for D15 som var Østfold. Kan du ta et bilde i det? Sånn, bare sånn, ja, det er det. Vi har bare med han Nilsen og kompani å gjøre. Ja da. Neida, det var greit. Også troppe igjen en del av disse folka på opplæringa. Eller på, det ble jo mange kurs og greier på Vallebyrand, blant annet Heistad og det. Og da traff det folk litt, men det ble liksom ikke snakket noe om det. Det var innkalt som... Vi ble jo lært opp faktisk etter krigen. Vi var jo amatører i årets rette betydning, for vi hadde for eksempel, vi fikk jo en masse sprengstoff. Jeg har gjort TNT og greiene i kjelleren her, ja, men det vi hadde, det ble jo sprengt litt stein og stubber og greier på hvordan det rundt omkring, og lunte og tennetter og sånne ting, men TNT var noe helt annet, vet du. Og vi gjorde jo ferdige ladninger og greier, men og man plassert noe her, men det var som sagt, det foregikk nok så lydløst. Det eneste som det ble gjort da tyskerne var på jakt etter poteter, særlig på slutten av krigen, så tyskerne var faktisk vel så sultne som nordmenn, de hadde ikke mat i heller. Og så ble det på våren i 45, da var alvor, for da måtte de ha mat, og Tyskland i Tyskland var jo også ute etter poteter. Og da kom det pappersjekker, men da var det også manglevare. Og så skulle de leveres ut på kontaktpunktet, for da skulle bøndene hente sjekker der, og så måtte de levere så og så mange kilo. Men det her var ikke noe interesse for, så den bilen, når vi skulle ut med dem, det ble stoppet borte ved Bærselva, som vi sier, ved den gamle kjerkeruinen, akkurat og brua. Der ble den stoppet, og så var det to mann som spratt opp på plan, og så heiv de papirsjekkene ut i elva. Okay. Og da var jo de gående etter noe, så det er der stoppet den potetleveransen. Er det fra potet? Det er ikke potetpapir du har skrivet på, eller? Det er liksom, mulig, ja. Det er liksom, minner man liksom sånn på... Det er jo ikke akkurat det. Du sendte noe sånn kjærlighetsbrev på, men det var det russerne hadde. Ja, nei. Så, ja, men vi skal jo hjelpe meg som rammer der. Det var i god tid, men så... Så hadde vi helt på slutten av krigen, og det er vel det som vi nå kanskje kan kikke litt på, da. Mer som en... Litt. Ja, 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 ja. Så er det på finne topp, da. Ja, ja. Skal vi se, sammen... Nei, her... Det var jo liksom... Det var jo noen tyskere her, stille og rolig. Det ble jo... De ventet jo invasjon her nede, så det ble... Det er jo... Men det er gjenger og det meste. Det er MG-stillinger og bunker her i grunnen, nesten i alle de... fjellknapper som er her. Ja. I hvert fall her borte langs den strekken her da, så har vi vært inne i 4-5. Ja, og så har vi borte bortsett hos han til Helge Bondvik. Ja, ja. Vi har vært i fjellhjulet med faren min i vinter. Ja, akkurat. For da var det ikke så fuktig der borte. Det var beregnet som en slags observasjonspunkt. Ja. Det var ikke noe tung befestning, det var løpegraver og litt av hvert der, men ikke noe... Så er det huset ditt, du har sånne stillinger og sånt ut der, nesten av stedet. Ja, de hadde en del, men de rakk ikke, det ble for mye å gå på over, og de la jo mye mer, ja, det var jo piggtråd og miner innenfor de der steinsettingene også da. Men... det ble jo rensket opp etter krigen.
Jeg har tillatelse til å kjøre inn på leierområdet. Jeg kan det skal vi se om vi rekker på hjemtur. Ja. Og nå er det vi skal nå da? Nå tar vi og bare lokaliserer der førstemann datt ned av de mannskapet på det flyet. Ja. Så nå gikk da flyet ut på høyre side av oss. Og her nede har vi rakket, flottet. Ja. Og så gjorde det da en sving ut, og der piller hjulper. Nå er det i gang. Ja. Ja, men det var litt av pris du hadde, Herman. Ja. 69,90 fra Kår. Så kommer sukker og fløte i tillegg. Ja. Da har vi hundrelappen, da vi er ferdig spist. Ja, pluss en akkevite for å se den inn. Jo da, han tok bakken cirka 200 meter fra veien her. Ja. Retning så. Ja, bak der ligger oppi der. Ja, der. Inni der ligger bunkeren. Ja, og det ligger bunkeren som inni her på venstre, så jeg blir katedral eller kjerke. Ja, ja, ja. Glemte å vise deg det, vet du, Og han ble da bært ned til hospitalet der nede. Det som ikke jeg fortalte dere om han, det var det at han, karrene, de syntes at det her var litt jævlig at tyskerne skulle, du kan godt stoppe her, skulle frakte han av gårde. Ja. Så de la seg i bakhold på en bakketopp, for den der sykebilen fra leierne eller fra hospital, den hadde generator, så den kunne nesten gå over siden. Ja. Så den skulle de ta. Men så visste det at det, en eller annen grunn så kjørte de en annen vei fra hospitalet, så de kjørte bak ryggen på de som lå og ventet på de. Oi. Så den bilen passerte uten at de så bilen i det hele tatt. Så han ble også da fraktet inn til Balders Hage. Okay. Og tyskerne, de fra Rakke fortalte igjen, der kom det en avdeling som skulle ut, og han, lederen av det var en som vi kalte for Brølapen, som hadde en stemme, du hørte den helt hjem hvis det var Østavær. Han skreik som et vilt dyr, og han kom med tau over skuldra og ledet den avdelingen, og fortalte gledestrålene til folk han møtte at nå skulle han ha gått og hente amerikanere. Og han skulle komme da igjen. Han ba de til å komme ut på veien sånn ved 60, og da skulle han ha fanget 10 amerikanere i tau, og han skulle da gå foran i parademarsj med avdelingen, og amerikanerne skulle gå med blottet hodet ned til Rakke. Men han fant ingen. Ja. Vi kan kjøre stille og rolig. Ja. Her bodde det vel en tvilsom utgave i stund, fram til Stalingrad, så snudde den tvert om på herren og ble god nordmann han her. Ja. Som mange andre. Ja, mange andre snudde vel akkurat det som skulle. Da var de mest ivrige til å regnvaske seg og bli med. De lå på knea for å bli med i Milorg. Skjønte du hva det var? Ja. Det er min navn, er det bare for sjøfolk, eller er det også for tapte andre? Nei, kun sjøfolk. Ja. Og her nede, her er jo mye av brakke. Her lå det altså ei brakke parallelt med veien her. Mm. Og ei der, ved den store bygget der. Her var det også da russere, i tillegg til russere nede i selve leiren. Og så ble en del av russerne begravd på området rett inn her. Ja, de er fjernet igjen. Ja, de er fjernet og asfaltert ned. Den gamle røypebanen som lå her helt nedover. Og så var det brakker, tyske brakker her og der. Og så var det de gamle bygga som var her fra før da. Vi kan kjøre inn til venstre her bort ved kjerka. Ja. Hvor
mange, vet du cirka hvor mange tyskere var stasjonert? Var det 3000 du snakket om, eller var det mange var stasjonert da? Ja, det var veldig gjennomtrekk, for de hadde kurs her nede både på ja, artillerister, og det var også ubåtflygere. Ja, de lærte opp mannskapene på disse enmannsubåtene sine her nede. Å, gjorde de det, ja. Ja. Det drukket man forresten en par karer der nede. Venstre, ja. Rett fra. Sjømannshjemmet. Ja. Nei da, stammeren er i grunn. Når du kommer ned på brygga, de gamle guttene reiser seg for å gå hjem. Grine sover. Ja, grine sover. De løver. Ja. Det viser seg det at det er god fris i hjemmerenten her. De, alle disse bygningene som fra sjøfolk, var de stasjonert tyskere i dette her, eller? Nei, det var folk, og det var også det gamle sykehjemmet. Ja, slik vil, ja. Og fødestu og litt av hvert. Ja. Jeg mistet en god kompis som heter Gunnar Knudsen, som var med som krigsseiler og blant annet med på invasjon i Frankrike. I Normandie? Ja. Det var her om dagen, 6. juni. Ja. Jeg kan få bokens dag, det er jo, tenkte jeg skulle ikke merke det. Ja, så oppslag fra Danmark. For da er litt en annen artig god historie da. Altså her borte, her var det under krigen, så var det en hel del som hadde vill av griser. Åja. Men det skulle være litt hemmelig da. Og, de, og der hadde vi i det huset hadde en som var så feit at, og fôr at han orket ikke å grynte en gang. Men så skulle den slaktes. Og det var kloss opp under hjul der de skulle gjøres om natta, men de skulle ikke skytes. Men de skulle bruke dor. Og slegge. Og så var det litt dårlig lys, og så tror jeg de hadde tatt slaktedrammen før de skulle slå. Så han som slo med slegga, han bomma, og så slo han til knoken på han som holdt doren. Og så skrensa det derfra ned i skallen på grisen, og både han som holdt doren og grisen i skreik, begge to. Og så røsket han til så denne trynestroppen som de hadde på grisen, ja, ja. Den, det for ut av han at han som holdt, og så for han av gårde. Og oppover mot Torsjø, og helt opp til skytabanen, der oppe. Og da visste i alle fall hele beboelsen her oppe at det var en gris i bøgdelaget her. Og der fikk de tatt livet av. Helt der oppe ved Hevannåsen. Kjør videre! Ja, der er politiet hadde skytabanen sin oppe. Ja, og ja, der har jeg skytt i nød selv, gitt. Ja, rett. Det er Håkon som aktiv skytter og formann i. En av formennene i skytterlaget i Stavar der i Valdevalen min. Oi, såpass. Ja, så det er gammel... Nei, da, jeg har... Jeg var en... Du var skytter? Ja. Jakta du noe, eller? Jeg skjøt mest på papp. Ja, det ble papp du. Ja. Ja. Det drev jeg med for mange år siden nå. Og i et... skap som jeg har oppe der var jeg endres med skudd. Miniatyr. Ja, du skjøtt miniatyr, ja. Ja. Ja, det gjorde jeg. Men de må jeg få levert inn, men... Ja, du kan... Vet du hva du gjør da? Ja, da kan du få... Da går du til skytterlaget, det lokale skytterlaget. De driver med opplæring for rekrutter. Og så kan de få det, og så får de skyte litt for skuddet nå. De koster så himla mye. Ja, for det var mange som lada selv. Ja, da. Men gjør det, gjør som Gunnar sier i skytterlaget. Da kan rekrutterne få gratis oppskytte. Det ligger i hvert fall 25 år nå. Nei, er de skikkelig lagret, så smelter de fremdeles. Ja. Det er jo 22, så det er jo ikke sånn. Nei, det er jo utsatt på den egen. Ja, det var et annet husk. Det var nok bra. Ja, det er fredag, tenker jeg. Ja, det er vel ingen som til nærmest av det, tror jeg. For det er vel stappfullt av både lus og lopper. Ja, for det var der bodde Ola. Der bodde Ola og Ingeborg Høna. I sin tid.
Petter i Høna til etterhånd? Ja, altså, nei, altså, Ingeborg, hun hadde en sånn liten skavank. Hun blunket som høne, blunket oppover. Så hun fikk navnet Høna. Og Ola, han var litt av marginal. Han var så glad i å danse. Ja. Jo da, nå begynner vi å nærme oss litt av hvert å se på her. Nå skal vi stoppe når jeg sier ifra. Nei, du kjører rett strekke bort. Cirka 300 meter her. Nå har vi den store oversikten. Så flyet, det henger nå med kurs rett vestover. Og det er en svak sønnavind. Sånn at de har litt avdrift, men de fløy jo så lavt at de kom jo ikke så mye ut av kursen til flyet før de tok bakken. Så flyet det passerte, vi har en innkjøring her nede, rett etter svingen, da kom vi ut av veien. Ja, hva skal dette her bli til? Vet du hva dette her er? Det er sikkert sukkerrørt her. Ja, skal det se ut. Det ser sånn ut. Skal begynne å klatre den igjen, ja. Da kan du kjøre inn her, så står vi ut av veien. Ja, bare for å stoppe her, mener du? Ja. Ja. Da har altså førstemann hoppet i retning så. Nedover der. Der har vi, der oppe på bakketoppen, den kom vi til, det er den gamle Brunnlaggården. Og nummer to, han hoppet og datt ned akkurat oppi åsen rett frem der, og dro seg ned til den åsen der borte. Det var han som lå og kjente på lukta fra Fredriksro i Lapskaus. Og da tok han sjansen på å oppsøke gjerringa der oppe. Da er det tatt to navn her i bakken, så førstemann, han ble altså finne av tyskeren der nede på hospitalet og frakta inn til Balders Hage. Men han der, han lå og trøkte da i en par dager. Så han ble frakta over til Sverige alene med den der båten fra Stavern. Med den smugleren. Ja, smugleren, ja. Men han letta på en del til en skjøyta si. Så den ble laget på motorverkstedet nede i Stavern. Så de fikk fyr i den motoren, og så bare går det til Sverige med ham her. Så han har kommet fram som han skulle. Da er det stille og rolig, og tyskerne for på veien, og amerikanerne lå oppi der og kikket på mannskapet. Men ingen var noe særlig på utsida her, for det var litt farlig for tyskerne også. Og så de hadde patruljer med ca. 200-300 meters avstand. Mangar altså? Ja, og så gikk de her og kontrollerte seg altså. Hvis en ble stoppet og bedt om pass her nede, så kunne den bli stoppet 300 meter fram igjen. Så det var en veldig effektivt etter tysk metode. Kjør videre. Ja. Og så de guttene som frakta folk både på brennstoff og sånt. Jeg snakket om økonomi hele tiden, og så fikk de penger til brennstoff og liksom dette her. Ja, det var penger, det kom inn etter hvert. Ja. Men brennstoffet, det var jo ikke noe de gikk og kjøpte. Nei. Så altså, den båteruta, de fylte jo brennstoff i Sverige. Ja, eller bunkra der også. Ja, ja. Nei, daglønnen var liten. Jeg hadde ikke 5 øre fra noe av det jeg jobbet med under krigen, så det var greit. Men vi gjorde det ikke for pengene skyld. Nei, men jeg tenker litt sånn. Stopper den med båten fordi det er tomt for å brenne, så stopper det jo. Da har du et problem i tillegg. Ja, nei da, det var også ble det kamuflert. Altså, alle sammen hadde jo i grunn en sånn generatorknott teis på ved siden. Og så var det den der lille tanken. Hun var godt kamuflert da med bensin. Ja. Her bodde en av sjefene for Milorg. Ok. På den gården her. Det var flott gård, eller har vært den? Nei, det der var en av liksom de store guttene under krigen, og nå skal jeg fortelle dere. Har dere hørt om en som heter Halvor Gråtopp? En som oppi... Konge?
han skjønner opp i Telemark. En danske konge som skulle drive krig, han trengte penger, og så begynte han å ilegge folk og bønder og greie litt skattepenger, og det ville ikke Telemark ikke han betale noe særlig av. Så han, Halvor, han samlet bønderne opp i Drangedal og rundt der, og Tørdal, og skulle rusle mot Oslo. Så, ja, samlet folk hele veien, ja. Så dro de nedover, de gikk til fots. Men de var ikke noe sånn særlig godt, de hadde jo ikke noe særlig mat med seg. Så de tok maten der det var, og da de kom hit til Brunlagården, som var stor, så tok de inn der. Men da de dro herfra om morgenen dagen etter, så var de ikke riktig fornøyd med trakteringen, og så tok de sette fyr på huset før de gikk. Og det her, det begynte å røkte om de her telemarkingene på vei inn til Oslo, det begynte å spre seg, sånn at de ble møtt ute ved Drammenskanten av en regulær herre som den danske sjefen i Norge hadde stablet på beina, og så fant de hvordan telemarkingene hjem. Og Halvor, han ble fredløs. Hvem fredløs og hvem som helst kunne drepe han. Så han slo seg til ro oppe i hjem. Oppe i Tørdal, og der har jeg en fjellkolle som heter Gråtoppen, for der bodde den. Og Gråtopp er jeg i slekt med, så bare pass til det. Ja. Kjør videre. Hør det flyte blå her. Det er ikke lenge siden jeg leste om han der. Var ikke han trønder eller noe? Jo, og så skjønner du. Og så var det det at det der skulle opp til doms. Og så, den til høyre, venstre. Ja. Stopp. Nei, jo. Klart. Det var det klart. Nei da, så skulle de skyte to skudd hvis han ble frikjent. Og så lå han og ventet, og så hadde han skjøtt. Han skjøtt ett skudd, men det tok litt tid å lade om igjen. Og så klikket det. Og da tok det så lang tid at Gråtoppen regnet med at nå er jeg dømt. For det kom bare ett skudd. Men så kom det etter en tid, så han tog det dukket fram. Var ikke det midt på 1700-tallet? Jo. Neida, vi har gjort mye gærent som ikke vi har sjona for en slekt av ryget. Ja, men han svigerfaren min som jeg pratet om, ja. Han var i skauen, kona mi da. Ja. Hun påstår jo at hun er i familie med han Gråtoppen hun også. Ja, se det! Det var derfor jeg leste om det, skjønner du? Ja, ja. Nei, men det er ikke så rart. Det er lang vei fra Telemark også dit. Han var innom en del kvinnfolk også. Ja, det er nettopp det. Ja. Du kan aldri vite. Nei, men vi vet det. Så kan du stoppe rett ut for den store steinen inn til siden der. For rett på jordet her, ser du. Her? Så kan du stoppe litt sånn at stopp her. Rett oppå her ved den der steinflå, rett borti åkeren der, ja, der datte den nummer tre. Ja, det har vi. Men han så da at og rett flyet, den har ruta seg rett bortom forbi den store høytbøntmassa. Ja. Og da så han allerede lysningen av flyet som hadde begynt å ta fyr. Så han, i stedet for å dra denne veien inn i Skavsviken sydover. Ned mot kysten? Ja, og det var han som vi kom i kontakt med der nede. Han i Valdera gikk nedover der. Da er tre stykker plassert. Og han tok bakken og skadet seg ikke, for det var åpen bakke. Ikke noe vegetasjon, så det gikk greit. Og da er klokka blitt sånn tre på natten omtrent. De kan kjøre stille og rolig bortover. Så det går stille og rolig. Det er ikke noe dramatikk i denne endelsen her, gutter.
arbeidsplanen hans. Det er jo livet ja, vi snakker om. Men da har de andre karrene usikkerhet da, for eksempel. De vet, de håper de er i Sverige, men vet ikke. Så de kan ikke liksom begynne å fly fullstendig bajas uti her. Det var hektiske minutter ombord da, siden de trodde at de var i Sverige. De hadde med kurs på Norge, plutselig trodde de var i Sverige. Ja, men meldingen kom nok til de fleste, så det var vel bare halveskytteren og førstemannen som trodde den meldingen han hadde fått. For han var liksom... Var det halveskytteren som hoppet på fallskjermen av andre? Nei. Nei da, det var... Det skal jeg vise dere omtrent bort på her en plass. Jeg lurer på om ikke du skal stoppe her, ja. For her er oversiktlig her forbi også. Rett borti der. Der letter han som brakk beinet sine som førstemann. Og greide å slepe seg inn i huset der borte som... Det brune der, eller? Ja, som ja, rett på baksiden der. Ja. Som han, sjefen. Så da har vi plassert 1, 2, 3, 4. Så hopper 5 og 6 og 7. Sammen i en klump. De to, de tar bakken cirka 300 meter lengre bort og tar seg inn omsider på denne gården som jødedama er plassert. Ja. Og så er det han som hopper sammen med en av de to guttene der som slipper og går i bakken. Så han fant tyskerne etter to dager. Og men når han liksom tenker på det, og idiotiske de tyskerne var, nå visste de jo førstemann hadde tatt bakken henne, de visste å fly lå henne, de kunne bare satt den, de kunne gått en linje, og så hadde de hatt streken, altså det der hadde en vanlig, enkel lagfører i Norge greide å finne ut og uten å spørre en general. Men det der, nå var de vel kanskje, ja, de hadde vel fått litt å drekke, for de pleide å feire der Führers fødselsdag. Så om de drakk litt, hadde sparet litt og var litt i bakrus, for at krigen, det var jo ikke noe særlig mer å slåss for. Mens han generelt da, tyskerne, ja. det var vel, hierarkiet var vel sånn spist. Ja da, nei, så, de gikk inn for å finne amerikanerne, og finne de som hjalp de. Men jeg tenker på de vanlige guttene da, soldaterne, var de lært opp å ikke tenke selv? Ja, nei, du hadde jo ikke noe mening som en soldat. Og det er klart, når det skjedde... Du gjorde det de fikk beskjed om. Ja, og da var det prisgitt de som befalte, ikke sant? Ja. Så hvis de tar feil avgjørelser, ja, så går det jo dritt da. Ja, men det var, og det var i mange tilfeller da, den mann som hadde utført en feil ordre, ja, som fikk skylda for det. Ja. Ikke han som ga ordren. Ja. Nei, så hvis han hadde følt den linja, som du sier, så kanskje de hadde kunnet tatt de. Ja. Neida, men det var dårlig organisert. Vi kjører videre til Tanum Kjerke, vi. Ja. Så tar vi... Jeg skjønner veldig godt hva du mener, for da jeg sette denne filmen neddagen nå, så tørte du ikke vekke hit for å spørre om hva de skulle gjøre. Ja. Da var det rommel, hadde du reist bygget på ferie. Det er klart, de blir jo... hva skal jeg si? Det blir en svakhet. Ja. Svakeste ledet. Nei, hadde han gått dit, altså ikke gått dit, men slepet seg ned der, men det var det at han hadde ikke noe bein å gå på, så han bare dro seg opp til det huset som nå er rivig, som lå rett inni der. Og så gjør vi avstikkeren oppe med kjerka nå, mens det er stille og rolig der. Og så går vi opp på loftet, for jeg har avtalt med kjerketjeneren, det er dama at vi kommer hit der og det hele. Så vi skal inn i kjerka nå, opp på loftet. Det var der de tre... Det er vel to. To russere var det. To, vi hadde to i dekning der. Og det var jo en fordømmende rottefelle, det er jo. Ja.
for det var ikke noe rømningsvei. Nei, kom du opp så kom du ikke ned. Nei, så, men akkurat der, det var liksom noe av det første kirkeasylet som vi hadde nå her i, organisert da. Asfaltert veier heller da? Nei, her var det jo et dårlig vei på våren, for det var myraktig, og, ja, veivokteren han var jo ikke akkurat av den slaget som tok arbeid fra noen annen heller. Nei. Opp til høyre. Berg har jeg vært i en gang. Ja da! Det en kjerke her når vi kjørte forbi. Ja. Kjørte forbi da. Det her blir virkelig snarere litt tilbake. Nå skal du være litt forsiktig. Nå skal du kjøre inn her til venstre. Bare spekke forbi her bak. Ja, du kan godt sette den her også. Det er en tysker bak her. Du kan godt sette den her. Mercedes. Sett den her, du. Dere kjør den litt lenger fra. Ja, sånn, ja. Den måtte jeg vente litt. Så går vi fra. Sånn, det er fint. Da går vi ut av bilen, og så kan jeg bare stille og rolig fortelle dere litt om kjerka her. Den er fra... Det er en av de to gjenværende Olavskirkene i Norge. Så den er bygd på etter Olav den Hellige da. Mm-hmm. De to karrene som, eller, som kom, ble bært opp der, de kom på sånn som vi lærte å lage båret i felten av to reier pluss to jakker. Ja, jeg har vært med på det. Og bært, og de kom den veien der, og så bort over kjerkemuren, og så inn i sakristiet og inn i kjerka. Den veien skal vi gå, og inne i sakristiet der på veggen, der henger det en... Det viste seg det at det var også en blanding av katolikker i dette flymannskapet. Og når katolikkene dro i krig, så fikk de med seg en sånn rosen bønnekrans med på turen. Ja. Da det ble rødda opp etter krigen rundt omkring, så fant de den oppe på loftet. Oi. Der oppe. Den lå igjen etter hva? Ja, den lå igjen, og han sa om han hadde lagt den. Jeg la den igjen som takk for oppover, sa han. Og den henger nå i så den er derfra, altså? Ja. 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 Nei, jeg er ikke Vi har en sånn rigelig bane her som gjør det så vakkert og holder orden på sakene her. Det skal meg kjerketjen her? Ja. Den er sånn en blind. Ja. Den andre kjerka, den berg kjerke, er det også den samme typen den gamle, den steinsatte? Er det ja. Fra samme tidsstukken? Ja. Ja, så det er de to her du snakker om da? Ja. Her har vi kjent folk, og her i tilfellet de kommer til... Jeg har jo holdt unna litt av det datteren vår som dør litt tidlig på grunn av kreft. Ja, stemmer det. Så. Og det er far og mor. Ja, vel. Og her ligger også resten av gjengen. Ja, ok. Bakover dit, hit, frem til... Ja, vi kan vel følge bakover til 1300-tallet. Og vi er der, ja. Ja, så vi har samlet bærmen igjen her. Gedløft, er det noe store greier det, eller? Mm. Nei, nei da, det var gift i Sverige. Og svensk, ja. Ja. Løf er jo ikke noe, skulle du ikke løpe noe? Det var det. Ja, det var kjempegjent, men... Det vinduet der borte til på midten, du. Det var en gammel døråpning der. Ja, det stemmer. Okay. Skylight! Steinene kommer ut på siden der, det er tøft.
det er noe som har vært montert i ettertid, egentlig. Vattung, ja. Vi tar oss hatten, da. Vi skal inn i kjerku. Her ligger det, her er det en del gamle ting, for det var også her oppe de drev og trenet når det var kjerken etter gudstjenesten. Så var alle boben før menn, de hadde eksersis etter gudstjenesten. Hold! Så passet han. Det er der, og her henger. Der er den. Jeg får lov til å herje litt igjen her. Det er det han lagt igjen, han amerikanske soldat. Det var den som lå igjen. Ja. Da kan du lese historien selv. Der, ja. Den der rosenkransen, ja. Rolf Messen. Messen, ja. Claude McLeur. Ja. Bare ta et bilde, du. Fattig, altså. Ja. Vil du også ha et bilde av? Ja, gjerne. Ja. Så rimmes det her, vet du, det er ikke rot, da. Det må henge seg på, vet du. Se på benkene, åja. Nå skal jeg fortelle dere en historie om benkene. Ja, det her er ikke så lett å sovne. 1, 2, 3. Det var Follevik-benken. Første gang jeg var med bestefar i kirka, da var jeg vel en 7 år, tenker jeg. Vi gikk jo hjemmefra. Og så, her nede, her ser jeg en som jeg kjente. Og jeg pila, jeg gikk og leide bestefar, og så slapp jeg og gikk jeg dit. Nå kommer den. Takk. Sett deg her, gutten min, sa han, for det er Follevik-benken. Oi. Der skulle vi sitte fra Follevik-gården. Fase nummer 1, det var forbeholdt Treskov. Og så Follevik, det var nok så, ja, god slekt da. Ja. Så de arme, de satt jo bak der. Ja. Så det var etter rang og verdighet. Jeg så det sto skanke på noen graver der også. Det er vel også litt kjent. Ja. Så her er kjerka i all sin enkelhet. Stilig og fin. Ja. Og så ble guttene bært ned. Altså etter de har kommet inn der. Og bort her. Henger, det vil si den store skamma, altså den skulle vært plassert ute, ikke her. Aha. Og jeg har kjempet for i lang tid at den må kunne plasseres ute. Det er sjøfolk alt sammen. Ja, støtten inn i den der morgenen, for det er jo jævlig kjempelig. Ja, det er ikke der. Nei, det er helt enig. Det burde stoppe inngangen faktisk, ja. I en egen minnes. Men så... Det å være oppe i gårde her, det var ikke enkelt, men vi hadde en plugg som rett og slett bare tok liten brandmannsløft oppe her, og så opp trappa. Så skal vi rusle videre opp i tårnet.
Og da kan vi bare se her. Her har vi kjerka fra organistens plass og koret her oppe da. Da bare kikker. Nå skal jeg se ut den veien der. Ja, det er litt grann. Åja, nå får du ta pers på stedet. Ja, øvervåningen. Mulle ting bort. Må du gå fram. Hvem er det for å spørre om det? Det er Ola. Det er Ola, denne. Stemmer ikke noe. Vel, da kan vi gå videre. Ja, det var synd å minnes den da, som jeg gjør det, som jeg gjør det, som jeg gjør det. Jeg synes ikke vi kan få gjort noe med det. Å fy fy, han sitter noe høy av det. Det er som du sier, det er jo ikke noe rett og rett her når du har bestemt alt her. De vegene kunne snakke nå, du. For her bærer Arnold takk han uten å buste, slippe gubben. Han er enda ikke oppe. Kom igjen. Kommer du da ned, Stig? Cirka 7, tenker jeg. Så de hørte jo gudstjenesten under her og alt sammen. Og her lå de da til 50-60. Så kom du vet han med sykebilen og lempa de inn i der og
Det var jo samme veien ned og bære ned med knekt bein nå. Ja, og så kjørte opp til Varnes. Og det gikk bra som skjult. Hadde de noe? Ville du spørre, hadde de noe planlagt hvis at de ble tatt? Hadde de tenkt å avgjøre på noen måte, eller var det? Nei, altså de det var akkurat sånn som det ble, altså for amerikanerne hadde jo altså, de hadde jo automatisk en dødsdom over seg, for de var banditter, ifølge Hitler, så de skulle skytes. Og så hadde det da blitt, men det var jo ikke mer enn en mann i bilen, det var sjåføren. Så det var ikke mer enn han som ville bli tatt av nordmenn her, i første omgang da. Nei, for amerikanere var dødsdomt uansett hvis de var tatt det. Ja, teoretisk var det, men det var ikke, det var freden som reddet dem. Ja. Så det var det, og det var her altså da denne bønnekranten fant det, og her kom da legen, altså som vi hadde i området, og kikket på det og sa det at dere har spjelket og gjort jobben så godt at jeg tar ikke opp noen ting. Han bare ga de litt morfin, og så følger med det. Så de... Og så fikk de mat ifra prestefru. Ja, ok. Og hun som ordnet med servering. Hva er det der for noe? Det er en metallregg, og så er det en blikkboks bak der inn. Ja, det er så... Ja. Er det noe som har finnet her da, vel? Det er noe små... Det kan være maten, kanskje. Er det noe spesielt historie på det, eller? Det ser nesten ut som å fange. Kan det være? Jeg vet ikke, jeg kan spørre. Jeg skal akkurat si det, men det er vel kanskje at det har vært en sånn... Nei, jeg tenkte på om det har vært en mur, og så... De hadde jo sånne lamper og svære gamle brenner her, sånn fakkel, eller hva det heter. En klemme av et eller annet lag. Ja, en feste for et eller annet. Det er jo så solid gjort. Vel, det er kort... Jeg ville ta dere med oppe her, for da har dere liksom fått sett om vi hadde lagerplassen også. Ja. Det ble bare brukt én gang til det formålet. De skrev aldri noe på veggene, aldri finne noen... Nei, ikke noe, nei. For altså, de ville ikke ha noe etter... noe bevis på at det hadde blitt. Nei, brukt. For det kunne... For det viste seg jo det at denne plassen her, den var jo sikker. Ja. Og vi kunne få brukt for den fremdeles, siden, så det var liksom å gjøre at det færrest mulig visste om det, og at det gikk ikke lov noe spor igjen. Vel? Flott. Nydelig. Moro. Spesielt. Da ligger det litt historie her, eller? Ja. Absolutt. Det ligger mye. Fy fylle. Bare tenk på at de har ligget her. Fare for sitt eget liv, og hva dere andre utførte for. Ja. Får ikke snakke om det. Det var noe sånn det. Sånn det var. Det var ikke noe annet måtte gjøre det på. Nei, men vi andre som her kommer nå, det er jo vi som har dere å takke ut for. Ja. I alle fall det jeg mener. Ja. Det er derfor vi har det frie landet vi har. Altså innsamling til om her, fordi at de frykta for, det var ikke om her i gamle tid. Den eneste som hadde litt lunk, det var presten, for han hadde et kullbekken. Ja, stemmer det. Og han sto og skreva oppå, og den hadde han under prestekjolen. Ja. De andre satt altså om vinteren, og da var det, i starten så var det jo katolsk, og da begynte de klokka 5 om morgenen. Og det var kirkeplikt. Du måtte være dødsjuk hvis ikke du mente kjelka. Så var det velfart av kjelke? Ja, og mye så, som stilte opp. Ja, det var sånn overalt. Ja. Og så hadde de da innsamling for de frykta for menighetens helse. For at de kunne fryse seg syke her. Ja. Og ungene ble jo døpt i kaldt vann, nakne. Bare en tynn prestekjole, eller sånn bortkjole? Nei, nakne. Helt nakne den gangen? Ned i kaldt vann. Fytterakker. Og den som ikke da skal klare av lungebetennelse og greier, han var frekk. Ja. Så det kunne være, jeg vet ikke om det var lange veien fra å bli døpt eller gå ut med grava. Nei da. Utrolig flott den der velvingen der, gitt. Ja. For da var det ikke. Nei, han var sjef.
Kjøttsmørket. På gravene når de er født og død. Ja. Ja, den øverste raven der ser du allerede. Ja. 13. april. 1807. Ja, og så død den 7. april. 1862, ja. Hvorfor er det synd de henger her oppe? Ja, vi har vært på sted på gravsteinen nå. Ja. Du skulle vært nede i hvert fall i kjerken så alle kan se på det. Dette er jo, ja, det er jo noe sånn som bestandig i Norge, da. Gjemmer det vekk. Det blir jo liksom, vi får se det nå, det er ikke sikkert noen andre private får se det fra sivile siste. Skal du se det, eller? Holdt på å si hva er mammut, eller? Nei. Skal du ikke tulle med på det drøy altså det er, eller? Nei, det er riktig, det er vel... Det er stein. Stein? Ja. Det er trevekk. Det er trevekk. Ja. Har du brukt et eller annet hestegreier eller noe annet? Ja. Det er ikke noe en tysk skrift på. Nabolaget, og Anna og Gunnil og Ellen, de tilhørte en ung flokk. Vi kalte de bare for småpotetene. De var småpoteter, de var alltid små, ja. De var i vårt høye. Det var småpotetene i bygda. Men dere er ganske mange folkviker her. Ja. 14, 12, 14? Det var 14 måler opprinnelig. Ja. Ja, sånn ja. Men var dette fra, hvis du tenker veldig til gammelt, jeg spurte vel deg om det i sted også? Nei, det var altså en sjøldre, ja. En nordre, oh, ja. En østre. Ja, ok. Så ble de flyttet opp igjen etter overflokken. Ja, så var det kårboliger, og så bygd på videre, ja, ok. Det var en del, tre søskeflokken. Ser jeg det der, og så er det L her. Ja. Og samme her. Så du skal få forklare, og merke det, du la merke til det. Ja. Altså folk, det er den gamle sikkert, ja. Ja. Og den runde på Agnes, og han var brutal, han brukte sjeldne verktøy. Han brukte vernestøvelen. Når trøkkene kom inn, så gikk han rundt en par ganger, og så tok han fart, og så sparket han til forhjulet på trøkken, så den hoppet. Og så ble han inn på nøkkel, og i 9 av 10 tilfeller så har han det, så starter han. Det er et eller annet som er løst med det elektriske anlegget. Så han hadde grei skurring på det. Nå skal vi se, ser du. For vi kan bare kjøre veldig sakte her. Rett ned sånn, cirka 300 meter. Der gikk de tre guttene i bakken. De to som klarte seg, pluss han som ble drept. På grunn av fallskjermen som ikke åpnet seg. Så da er vi oppe i... Først 1, pluss 2, pluss 3, pluss 4, 5, 6, 7, 8. Av 7 av 10. 7 av 10, ja. Ja, så kan dere kjøre, så har vi tre mann igjen i flyet. Og da skal vi bort her. Og den første som går i bakken der, han tar finvasket til en kjæring som hang ute. Ja. Og hele klesmoren, alt sammen, gikk i bakken sammen med han. Og kompisen hans brakk beinet, og det var de to som da måtte over et hjulet opp i en hule. Den ble bært derfra over her og mot kjerka, så det var et stykke å gå. Ja. Men transporten virka, så det var ikke noe mer å snakke om det. Dette skal bli plen, ferdig plen. Ja, ferdig plen, ser det ut som det.
Så rullar det sammen när det blir stängt då säljer. Mm. Ja. Det är sånt där på flotten då det passa. Ja, det pleier i hvert fall å gjøre det. Jeg vet ikke om du gjør det sikkert, ja. Ja, på passet så er det vårt ikke på varslet på gulig. Ja, på gallemgrøn da har du. Ja. Det er penger i det da. Så galt her går, det har stått på oppsiden der. Litt til bruttet, så er det sånn der. Ja, men akkurat nå så tror jeg ikke det blir solgt mange gråsklipper her om dagen. Nei. Det er ikke... Du ordner seg selv. Det er ikke det store. Jeg har tjent inn min for lenge siden, så det går greit. Ja, det var ikke mye, det var ikke mye som kom i natt, så det var jo ingenting. Jo da. Her kom vi til gården på venstre side, og rett bakom der, der var klesmora, og der gikk de i bakken. Og dro seg bort til gården der borte. Ja, da begynner den der. Det som, det var jo våren, og da hadde de harva her og gjort klart til å sette poteter. Og så var eieren av våren, han var såpass våken at han sa til gårdskutten at det åpnet seg og skjelde på hestene og begynne å få noe harve igjen. For fotsporene sto der, og det var avtrykk som ikke stemte med vanlige avtrykk av. Ja. Oi, det er hjelpet da. Da kan du stoppe her omtrent, så skal du se. For oppi i den, du ser de grønne sakene der, ja. Litt til skrå venstre, oppi ja. Den kløfta der, ja. Der ble de plassert. Ok. Og bært derfra til Tallinge kirke. Så det var der de ble finne, altså? Der ble de finne, ja, for altså, de ble anvist plass av han der karen på gården der. Der. Ja. For der var det litt hule oppi. Ok. Så de ble da spjelka der av en sanitetsmann i det laget. Og laget båret av to reier og to jakker og bært til Tallinge kirke. Og det viste seg å være en bra plass. Hvor lenge var det der? De var der, skal vi se, 6-7-6-6, ja, cirka 10-11 timer før de ble fraktet videre til Varnes nord for Larvik. De har gjort skolen. Ja. Så fortsetter nå flyet, da omtrent du ser det huset der, sånn retning den veien. Ja. Da har de, da er det bare Kini igjen i flyet. Barn alene, der gir han da full gass på den ene motoren og drar i stikket, så han peker oppover, men han har ikke mer, han regner han hadde cirka 300 meter, for da har ikke det mer kraft. For da har de kvittet seg med all last da, de hadde droppet konteiner der, og det er der over i Sørlandet, ned mot Kragerø, gikk de. Oppover ser jeg alle drivhusene der, det er jordbær. Ja. Oppi der. Og her er det bare polakker og vietnamesere som peller jordbær. Ingen nordmenn her orker det lenger. Nei. Det blir vietnamesere, nå er slutt på polakkerne igjen nå, ja. Nei, polakkerne kommer. Ja. Ja. Jeg var i militæret sammen med en som har jordbær og gutt her. Og han har fast polakker hvert år. Hva heter han? Det husker du. Det var en svær kraftig lys igjen. Med skjegg. Ja, da var det. Hvis vi kommer på navnet. Vent litt da. Bare kjør så kommer jeg på navnet. Ja, jeg må gå gjennom alt. Ja. I huet. Spiss, stor nese. Ja. Og sterk som en bjønn. Ja, så han er jo 63 nå, han er. Ja. Du kjenner kanskje faren, eller? Ja, du skjønner faren. Han var på valfangst. Ja.
som førstereisgutt og kom til England i 1940 og jugde på alderen og kom inn i marinen, så han var på marine eller motortorpedobåt under krigen. Ja. Og de var med å senka en tysk e-båt ute i kanalen. Og det der, da de kom i land i Plymouth på, så hadde de merke i masta, vet du, at de hadde senka en hittelig fartøy. Og inn på puben. Og den som ble hivet ut, det var han. For han greide ikke å juge seg på alderen. Så han ble nekta servering, men han var gammel nok til å senke en tysk båt. Ingen din lærer på kongrøl, du ikke mener. Nei. Så nå har vi flyet cirka 300 meters høyde over oss på parallelt med veien vi kjører nå. Så skal vi til høyre. Dolven. Dolven, ja. De sier Dolvir. Dolvir. Dolven og mele. Jeg hadde sett det ikke gammel på Dolven. Bam. Den blir bare som lemste der vi borte. Så han... Flyet er fortsatt i lufta. Ja, men nå skjønner du, nå begynner det å bli... Begynner det å bli lite luft under ringene på, nå begynner det å... Ja. Han begynner å subbe. Vi kjører cirka 300 meter til, så skal vi se hvor... Var det den bekken du snakket om? Hva? Var det en bekk du snakket om nå da? Ja, bekk. Nei, det var jeg som snakket om en kjerka. Det var den, det var med potetene som du kastet potetene der. Ja. Det var vel nede ved kjerka, var det ikke det? Ja. Det hadde kjempet av potetene. Ja, her er det jordbærbilling. Vi kjører litt til. Bort på bakketoppen der. Da har vi oversikten. Nei, de er vel så trøtte, tenker jeg, at de... Så, da kan vi stoppe akkurat oppå her. Der ser du gården. Der lå det et sagbruk. Og der borte på den gården, der tok Kini bakken. I annen tals i det hvite huset, der lå det en gårdskar. Og så var han vakna av det her rabalderet, for da tok flyet... bare subba over tretoppene og tok bakken rett på den andre siden der. Og dreia slo vingen i hjørnet i uthuset og dreia med front den veien. Og så begynte en del av frontskyts å gå. Og blant annet det tømte seg for alt av litt grov ammunisjon, ja. Så den... hadde det gått skudda litt høyere, så hadde den kun drept inn i. Men det gikk altså i elvekanten der nede i stedet. Så sto han der, og så han, gutten, han var ikke så... Han ble liksom ikke regnet for noe, men akkurat der og da så tok han styringa. Fikk ordnet med fallskjermen, den gravde de ned i sagflishaugen under sagbladet. Og gjemte den der. Den er senere tatt vare på og henger oppe på bygdetunet der oppe på alle. Ja, og så tar han med Sakini etter han har tatt og stjert kjeledressen til sagmesteren. Sånn at han får den utenpå klea til Kini. Og så går de sammen. For da skjønner han at her må jeg få tak i en kar som kan engelsk. Han kunne ikke kommunisere, men... Så går de nedover langs elva, og det er cirka 2,5-3 kilometer ned til skolelæreren. Men han
bare skyver ifra seg, for det at det, han trodde ikke ha noe med det å gjøre på grunn av at sønnen hans var arrestert i forbindelse med det studentoppgjøret i Oslo. Mm. Så han var redd for at det skulle forverre sønns situasjon i tilfelle han ble tatt. Så da ble han vist til sønn, til forstanderen i frimenigheten her ute. Og han var også med som i et HV-lag, eller Milord-lag. Så han plasserte den på en midlertidig hjemmested og tok kontakt med lagføreren, som igjen organiserte flukta videre med båt over til Kjølling. Mm. Men vi drar rett fram og opp til bygdetunet der oppe, eller ja, bygdetunet her oppe vårt. For der skal vi kikke litt på en sånn minnestein som vi fikk plassert for en del år siden. Og der har vi en enkel seremoni med blomsternedleggelse hvert år den 21. april. Så vi legger ned blomster på den steinen. På grunn av nedskytingen? Ja, ja. Ja, for da gikk det jo med. Ja. Igjen i hvert fall. Ja. Og nå, om en liten stund, så kommer vi til sted der flyet tok bakken. Hjørnet, ja. Og dreia det rundt sånn at det lå med en del av halen ut i veien her, ja. Og så med front den veien. Ansiktet opp mot gården der oppe, ja. Ja, mm, ja. Og begynte å skyte. Ja. Det var siste mann, og da var flyet tomt. Og da sto tyskerne vakt der inn 4 døgn før vraket ble fjernet. Men ingen amerikaner er å se. Nei, det er ikke merke igjen etter. Nei, det er restaurert alt det der. Muren er gammel. Muren er 17 steinakster, ser du på. Det er hvertfall på hins igjen. Så skal vi opp til hovedveien, og så bare en kort bete over, og så skal vi ned og se på stein. Vi gir oss tid til det? Ja, absolutt. Og så skal vi følge en del av flykter ut av Tekini etterpå. Fjellmark igjen er noe... Ja, vi har ikke vært oppi... For det blir sånn sivei i forhold til... Her ute på Brunlandis er det veldig mange veier. Jeg kan fortelle en historie. Alle venner. Alle går til Rom. Ja, ja, ja. Nei, nå skal du høre. Her var en svenske som ble begravd, og familien kom fra Sverige for å være med på begravelsen i Tanum kirke. Og de hadde fått en peiling på der det lå henne. Og så begynte de å kjøre. Og så hørte de kjerkeklokkene, men de fant ikke kjerka. De kjørte rundt og rundt og inn på alle de veier det var, vet du. Og til slutt så ble det stille i lufta, og da dro de ned til Stavern til Vasilio, for der skulle være samling. Så de fikk ikke vært med på selve begravelsen i kjerka. For de fant ikke kjerka. Ah, her står det gamle folk, ser du. Ai, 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 ai. Hehehehe. Hovedveien opp til, det ble jente kjørt her der for mange år. Nå skal vi til høyre. Se på den, ja. Den var ikke ny. Kjøkkelig gravmaskin. Den var sånn som det var, skulle være det. Ja. Multi... Hvert tid på den der. Mm. Gammel dekst, da. Det var det, ja. Ja. Det er engelsk, eller? Ja, den deksten... Den ble produsert i England, tror jeg, for... Halle Mølle. Halle Mølle. Der har jeg vært. Nå er vi nede ved han. Mølle ned der. Øya de går ned. Her skal vi inn. Skal vi inn, ja. Her inn. Møllene? Ja, vi skal ned til det. Vi skal ned til det her. Nå kan vi bare sette av bilen her, og så går vi rett ned bakken. Der så jeg en annen mølle. Ja, jeg og kona var på et sånt marked. Ja, hva er det? Så da var jeg oppe og kikket på de der hvor lagde lin, vet du. Ja, vi lagde brød lin, ja. Ja, også olje og greier. Ja, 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 ja. Gamle båten og brenner det på. Ja. Og her har vi lån til Ylverk, som har bygd opp selv. Ja. Med det her som vi selger strøm fra. Jeg venter meg ut for det, for det er så. Her er det strøm.
De gamle rydene som er sånn. Ja, eller den heien som var dritt. Ja, det vet du. Ja. Den er helt hjemme, eller? Ja, ja. Så får du med vann i bort. Ja. Så får du ha fått det der på vann. Ja. Jeg vil ha den venten rørt av, kanskje. Ja. Det er gamle rød, samme som jeg er på vei inn i Larvik, som jeg krabba inn i det. Vi er fra... Fra Hammerdal? Fra nær fra Karlefond. Ja, ja. Vi krabba inn i det, og jeg kommer til å krabba inn i det. Krabba, tenker jeg krabba der, i forhold til Sverige, så er det småpå. Vi lekker igjen i det. Dette var noen grunneier når hele fylket er vanlig for dette her, vet du? Det er kjellig. Den gassmaska, det greiene der, det var bestandig, den hørte du. Og så hørte du, og så hadde de en spesiell lukt. Det var, de skulle ha så blanke støvler og bandolær, vet du. Og den der skosmøringa, den sverta de brukte, den osa. Og så var det en ting du måtte passe deg for. Lukta det sigar? Da var det enten Gestapo eller offiserer. Og du hadde jo brukbar nes omtrent som ei harabikkje, vet du. Det var om å gjøre å ikke gå for langt, for da. De kunne jo stå stille og vente de hjem, men kjente du lukta med vinddraget, så var det jo bare å stoppe og gå en annen vei. Ja, det var en hesten bak der. Ja, ja. Bra da. Nei, det... Du lærte noen knep der da. Ja. Jeg tror han ikke er helt enig i det du driver med, men... Da kjører vi med det da. Han har vært etter oss helt til han kom ut i skauden, når vi stod og fortalte, så kom han plutselig ut på siden. Kanskje han bare skulle snu det? Vi skal videre ned her. Snudde han. Ja, da kjører vi enda inn der. Ja, ja da. Ja, vi får bare ligge i gangfart. Det er en hest som heter Langsomme Jackson. Langsomme Jackson? Ja. Langsomme Jackson. Han ble døpt som Langholt Jackson. Og så skulle han være med på sitt første løp på Klosterskauen. Og han ble så sist som noen hest hadde blitt noen gang. Og på bygdemålet så fikk han navnet Langsom Jackson. Ja. Ja, vi hadde en som hadde travestrav, som kjørte trav hjemme. Han hette Pleina. Østby. Ola Østby. Ola Østby, ja. Kjent størrelse. Og han hadde jo familie ute i gamle Sandefjordsveien. Ja. Og han ene broren der, han seilte jeg sammen med. Ja vel. Han var gammel matros. Ja. Det var en kjekking. Kommer de ned. Og fjorden ligger rett der borte, og brygga ligger da på denne siden av fjorden. Ja. Men de kommer over veien, ja. Og ser brygga, og ser folk at og så går de. Og når vi kommer ut på hovedveien her, så tar vi til venstre. Ja, nå er vi her nå, ja. Ja, ja. Hvor er vi nå, da? Nå er vi i Hommebakken. Ja, det er ikke langt unna. Nå skal vi mot han, ja. Ja, nå skal du se. Nå kjører vi østover mot Stavernien. Skal vi lete her eller et annet sted bort her, da? Så går de da på nedsiden av veien. I stort sett vegetasjonsterreng. Så de har jobbet og gått god gang. Kini var den som fikk bruke beina mest av mannskapet. Sjefen er på en måte vise seg som en kar. Mm. Han kom først hjem også, gjør han ikke det? Nei, han kom til England sammen med fire, de var fem stykker som kom til England på likt. For samme besetningen? Ja, dere skulle jo sette rapport. Ja,
faen heller glemmer det. Rapporten vi skriver sammen med sikkerhetsoffiseren om denne turen da. Og den berømte Trafjorden, der han blir tatt ombord i sjekta. Den ligger bare, det en etter? Den tyske bartaien. Å, herregud. Ja, verdens rikker. Tyskland, eller? Prøver seg vel igjen nå? Der nede, der ligger det Trafjorden. Der ser vi sjøvannet. Vi ser også vannet her borte. Ja, ja. Der gikk han og borte. Og herfra til liksom, til du på høyde med Stavern her i luftlinje, cirka 4,5 kilometer. Som de går akkurat som en vanlig fisk og bort på Høylysbanen. Det er ikke jobbet seg eller noen ting. Her nede ser du fjorden. Nede der. Der, ja. Merkelig det her. Og der var det bare å vinke farvel. Her har vi da Navefjorden. Ja, ja. Og inne i bukta, der bor jeg igjen. Ja. Omtrent retningsåpen.